nå. 5 sekunder med løpet der. Ja. Det er så grann det som er bra. Ja, Tolstrup på 50 meter. Se bakken i Jesu. Ja, bakken kommer på, men så legg Tolstrup på et dyrt her og reiser ifra. Ja, så er det problemet på Torgersen. Her altså er Torgersen helt bakerst i feltet. Ja, det er noen bil der med far i helgen. Heia ser jeg i dag. Så da blir man spennende å se hvordan det er ute og etter seg. Ute Foxen ser i hvert fall ikke har fått ordentlig kørt på kjelen i boblen nå. Så har han løpt seg å skru litt i den korte pølsen mellom Kristian Trump. Prata litt vann. Ja, hatter og lett litt i boblen nå, du gjør det. Ja, men bytta litt lyser av og håper at det skulle gå bære nå. Men det er Lukas Tomsen som er i tent da foran bakken. Og så ser Vestby prøver seg på bakken. Men bakken stenger Lukas og Vestby. Men jeg hører at denne boblen kan umulig gå 100%. Nei, bare tenk deg bra, denne boblen der har gått hvis den hadde gått alle sine. Ja, det er å putte i gåsen. Ja, saksen er helt bra, men nå kommer golfen altså. Ja, faen, ja, se, Vestby kjører fort ut her nå. Ja. Ja, jeg synes Vestby kjører seg litt innpå Lukas Tolstra. Ja, gjør det altså. Vi kommer jo bak litt bra på den trener der, og så er det Rallo som klokker seg fast med migansen på den fjerde der. Ja, der tror jeg nok ser også. Ja, gjør det, gjør det. Og det går så fort man gjør på sosialiteten der selv på halvmaskinen, så dette skal gå, da. Hør leveren din, da er Lukas Tolstra, som kommer først over målstreken her. Ja, får inn da. 10 nye poeng. 10 nye poeng, og så snurrer bakken. Og Torges kommer opp blant forbi. Ja, snek seg på. Blir det Torgersen på en tredje, og så blir det Randås på fjerde, og så blir det Bakken da, som hadde 10 poeng i sted, og går halvten over målet her da. Flåga Nevju med 7. Ja. Da kjører vi jo der. Ja, så er det Torgersen på der. Leon Uvin Torgersen. Og Flåga Nevju da, spengt plass på. Kjempedårlig i starten, som det var for Åsland her nå, men har kommet seg i gang her. Men da blir det 10 poeng da, til Fredrik Flågan, er vi jo foran Jørgen Åsland. Ja, så det er stort et teknisk spørsmål til Adrian Borgersen av målgangen, ja, som snurrer der. Snurrer rett før mål her, men kommer jo til å få med seg 10 poeng da, Adrian Borgersen, den får... Borgersen får ikke til 10 poeng. Nei, får man se poengene sine, men det er 5 poeng. Ja, 5 er det vel? Nei, det var det. Ja, kommelig være. Da samtlige føre, og 5 sekunder er ute der. Og der er det grønt lys, og der blir det bakken på første meter. På bakken, og så får vi Stenseth ut fra siden der. Ja, fra, og jeg har kjøpt vår fullstendig offside her. Og ligger foran Philip Bakken og jager med det her. Og så er det
Torbakken da, som ligger i tredje spor. Ja. Litt lenger bak så har vi Gjørsson, er Nøbro Ørkong som ligger bak der. Men helt i tett, Mathias Steinseth da, i BMW lang og tung, som vi har nå kaster ut BMW-en sin. Philip Bakken henger opp med, så har vi travelt i rattavdelingen av Torbakken da. Ja, nå skal vi se om han har fått gjort noe med kjøreegenskapet på bilen av Torbakken. Ja, understyret balansen er så mye nå, bilen til Torbakken, så er det som er mye der å kjøre for nå. Altså, det var Nubis som ble med inn der. Ja, Nubis er med inn, og så går Ørken den lange veien utom hovedsporet. Philip Bakken kommer ut. Oi, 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 rett bak Thor Bakken nå! Thor Bakken gir ingenting av døren, for å si det sånn. Nei, en vikeplikk fra høyre, der utgår. Det er som henger bak bilen av Thor Bakken. Nei, det er en hjertestropp. Stropp. Det er... Ja, det er helt fint. Det er ikke så sikkert. Den er ikke så gæren enda, men den henger på hele vegen da. Det er problemet for Thor Bakken. Ja, da bomba det ropte Thor Bakken og får i gang. Slepp meg finne noe gir deg. Thor Bakken, det er ikke hosmål. Nå må slappe for hvis jeg er Philip Bakken. Det er problemet for Nubis her også. Det har fått seg en ordentlig brynstiver Nubis her. Fått seg biten enn der seg gjør. Men en som ikke har problemer der, Mathias Stenseth som går inn og tar 10 poeng her nå. Ja, skal vi se Ørpen bakken-duell helt bakken her nå, skal du også miste han hjertestroppen sin, om siden Thor Bakken her. Ja. Så da, nei da, det blir Thor Bakken på tredje, Philip Bakken på andre, dere på fjerdeplass, og vi hender Rolle Ørpen, og avslutter feltet, eller bryte. Ja, hun valgte å bryte der, Andrea Nufru, da er det bryst. Ja. Her er 5 sekunder ute der, og der er det grønt, og da går starten da. Det er kjempestart der, Anders. Ja, det er 10 poeng her fra Ørpistokal, og som starter fra her, så er det grinlig da. Gå opp med hendene, og så vettetrening, men kjører i hvert fall med... Ja, der er jo Ole Morten Engen, og der er bryter nok en gang og kjører innad. Ja, der er det selvfølgelig slutt for ham. Da er det to smultringer etter to ganger. Ja, det kommer frisk forbi meg nå. Det er Jørn Inge Ravnås da, i Folkvogn-bobla si, som stender opp her. Og så er det tett etterfølt av Frode Fjell da. Likket om i nøyaktig den rekkefølgen vi fikk om inn i frisk omgang, da, Kjetil. Ja, det er helt riktig. Det er det Ravnås som leder ham da, for å få det fjellet. Ja, samme med Eftur også, blir også mye hovedspår. Er det kun Ravnås som gikk alternativen nå? Ja, hadde vel kanskje med fordel kunne splitte opp litt rann bakover her, men det er det å sitte og gjøre det. Jeg profiterer jo selvfølgelig Ravnås på da, helt og helt der, og der. Frode Fjell da, og på en andre forhold. Men Ravnås er det ingen som kan gjøre noen ting med oppe her nå. I det vi får Ravnås oppover her og skal inn og ta målflagget. Skal være rundt målsvingen her nå. Se om Grilly kommer til angrep her, Kjetil. Ja, blir det litt klab og bam for Ravnås her, men leder med halve meter og går inn og tar 10 poeng da. Så blir det vel Frode Fjell som går inn og tar en 7 poenger foran Bjørn Olav Grimli. Og det blir Geir Evju. Ja, da dobler alle poengene ja, sine. Det blir stillingen da. Akorgersen av Venstrebro. Og der er 5 sekunder ute, og der er det grønt lys! Ja, det er god start av Bekka Hoffman. Ja, der ser vi Hoffman da. Jan Hoffman som reiser på den første metra. Og se på Henrik Hoffman. Oi, oi, oi! Ja, det er nesten noen som slapper forbi seg. Har da holdt opp innad der, men klarer å stenge av luka. Henrik Hoffman rutter ned til Henrik Hoffman. Ja, Alberto har da holdt noe da, som har endelig kommet med flyet da, til Gardermoen fra Italia og spillet til start denne gjennomgangen nå. Ja, gjør det. Skal bare svarve noen runder den her nå da. Først er hjemme til Milo. Ja, skal. Det er Hoffman som leder foran Hoffman. Og det er Karol som går til Hagen. Nesten! Ja, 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 men det er Venstrebrotten som trekker lengst og slår, og så er det problem for Hoffman. Det er Henrik Hoffman står at der, han bomber ordentlig på gira, han må slappe på å vise seg. Nei, jeg klarer akkurat å stenge at han får i gang oppover plass i. Jan Hoffman som kjører ut det her.
jeg tror ikke det går. Nei, det gjør ikke det. Alberto Hagavoldo som avslutter der litt, han kommer på fjerdeplass, avslutter på Jeanette Borgersen. Han er ute der, og der er det gratis! Ja, det er Henrik Johannessen som tar den starten her. Ja, det er Henrik Johannessen som er sammen på den første meter. Altså, han prøver å finne meg. Altså, se på Mikstrup, prøver å finne meg. Han klatrer seg mot en tredje der, Mikstrup! Og se på Mikstrup satser oppi øvre delen! Han kjører knallak her oppe på andre plass nå! Sitter Mikstrup! Helt ut fra å komme seg sist av startlåta da, Mikstrup! Det er Johannessen da, som... Ja, men se på farten at det Mikstrup her da! Mikstrup kjører styrfot! Ja, nå tror jeg Henrik Johannessen må stå og kjøre folkfond for å holde Mikstrup unna seg! Ja, det er ikke noe tvil om Kjetil her! Mikstrup ligger og lager en nedbegrykk her! Ja, så er det Håvard Høy da, som da får... Ja, jeg skal se litt på Mikstrup her, for nå har jo... Ja, så er det problemet på Håvard Johannessen! Ja, da er det Johannessen! Ja, og det blir vel... Ja, kjem i gang at Håvard Johannessen... Der kan vi sitte med Mikstrup-alternativ, og da skal vi få svar om det. Da har han hatt en god runde nå, Henrik Johannessen, det er det ikke å si på. Og så synes jeg Aske kjører fælt nå, det er ikke så godt Håvard Høy. Og så ser Mikstrup skal prøve seg på siste meter her da, men Johannessen stenger luka da og går inn og tar 10 nye poeng da. Ja. Nei, jeg synes Aske kjører godt her, Kjetil. Ja, gjør det. Ja, samt inn på en fjerdeplass da, men ta det og kjøre sitt andre bilkrossløp, så vil jeg si at det her er remarkable. Ja, Mikstrup på andre, da er jeg Høy på tredje, og så er det Askeheim på fjerde, og så får vi den der, og der er det grønt lys! Det er Erik Andersen og Brennhøy på første meter, da. Det er Brennhøy, og så er det bomgiring på... Alternativen er oppe på den andre plass nå da. Ja, her er det Grave. Som blir nummer 4. Jeg husker bilen til Erik. Ja, da kjører vi billøp. Og der er det grønt lys, og Sondre Moen som er raskest, og så kommer han Markus Bakke i ballen. Markus er noen for da. Har du sett? Jeg tror kanskje det er fyrt. Markus Bakke nå, det reiser bra. Han har jo flere legger til noen meter, Sondre Moen. Ja, gikk ikke så bra i sted bilen til bakken, men nå har han... Som henger
meg, at det her kommer ut opp i mellom Bonnekom og Golfe. Ja, klarer du deg, Gjellum, og litt på tredjeplass her. Det vel ingen som kan tro av meg. Starlet Nemmeverket, tror du det er kjent? Ja, det ser ikke sånn ut akkurat nå, i hvert fall. Halter over mål her, og får han 7 poenger, og så er det... Oliver Engen da, ja. Og Sondre Gjellum, og så er det 5-3 poeng, henholdsvis. Oliver Engen, ja. Og der er det grønt, og det er bra snart av Torgersen å reise da. Så er det Torgersen som reiser, og går det der. Ja, Preis da, og Engen da. Ja, Vesabrotten kom seg kule på ytteren der. Ja, men i alle dager for kjøringen din. At det var helt rått at Ola Vesabrotten bruker seg med karriere. Enda mer rær av den reisen da, som ligger og rotter Team Lava Neskort helt i teta da. Ja. Her går fælt Neskort. Ja, det gjør det. Stres jo bare ifra her når vi får noen leke tid. Ja, det er problemet for Torgersen. Det vil seg ikke. Det vil seg ikke, men... Ja, men er det er riktig Preus og har jo hatt problemer med sånn. Ja, det er på annet reise som ligger foran her og har fått på vindusvinskrapp om der kanskje den raskeste vindusvinskrapp jeg har sett på lenge prøver å skotte på der, prøver å snakke vindusvinskrapp. Ja, vindusvinskrapp like raske som både bil og sjåfør og 10 nye poeng da på Adam Smult reiste av hva er det plush ut og legge en liten brev over mål her? Ja, bare for ja, Preus prøver seg på Vesterbrott. Ja, det blir Preus som tar 7 poeng. Ja, måtte være en litt der finish. Ja. Gunnar er ute der. Da kjører vi bilen. Og der er det grønt lys, og da sender vi på målet. Det er kjempestart av Trond Tveiten. Ja, det reiser jo meg om det her. Ja. Trond Tveiten oppenfor en måte meter. Det er litt mer enn det her. Og så gir Tangen brev her, og får smaket sin egen membership. Og du står med satt Verges der, og slipper jo Ole Morten, nei, unnskyld, P.K. Orgersen tett innpå seg her. Det er Trond Tveiten som passer meg her nå i ensom majestet nærmest da. Mest penger har vel Rune Steinseth, men Tveiten har full kontroll etter følge og beskjedder. Ja, har det Trond Tveiten i den... Altså, Tveiten punter på det venstre bakhjulet! Nei, Tveiten har punter på det venstre bakhjulet! Ja, da skal han få motstand da, vi får se. Da er Rune Steinseth som har mest penger. Ja, det er det. Det går så bra, Volvo, og Trond Tveit, det er ikke noe dårlig fører. Vi får se da, du klarer å høre Luna, så skal jeg kange ut. Ja, det skal vel godt gjøre så Luna får tangen når han kommer rundt der i målsvingen der. Ja, nå har tangen og øret innom alternativene, så nå skal vi bare... Ja, men se, Tveiten stenger luka faktisk på tangen. Ja, så skal tangen prøve seg på der. Ja, men klarer ikke å... Nei, Tveiten stenger faktisk luka. Vi får se nå. Nå får vi endelig svaret. Fasit med to streker under alt som er. Her kommer det. Det er Trond Tveiten på punktet gul. Så kommer det ut. Åh, si her nå. Steinseth og Tangen da. Så ligger rett bak Tveiten. Han må jo slappe forbi seg noen av dem nå. Men gjør ikke det. Trond Tveiten er helt overliggende. På punktet her. Ja, da tar jeg ta med både hatten og brillene alt der. Hvis Tveiten tar... Ja, det gjør det. Nå kommer tallet å gjøre det. Trond Tveiten!
10 poeng på Bokstadfjord. Ja, det er helt sinnssykt at Trond Petter klarer at det er 100 bakre hjul her. Ja, dette var kjempekjørt av Trond Petter, faktisk. Hadde punkter allerede på første runden her, da. Tenne denne gårde, 5 sekunder ute der, og der er det grønt lys, og da får vi denne gårde. Ser vi Bråten bommer litt på magi der, og da gjelder hun for å låte reise på den første metra. Så kommer Bråten på her, og kaster den på åpne øya der nå. Da kører gjennom med alternativspor her da, Gjellum, at Bråten går inn der. Så skal hun bare kjøre ferdig siste varmet, og så innatt og få seg vaffelplatte, gutta da. Har du fått vaffel oppe deg, eller? Nei. Vaffel Express Norway. Jeg har fått gulerottkake, jeg må. Ja, det er sant. Ja, jeg kjører. Leverer inn på Speakers Pris, gjør det! Jeg deler ut en premier i dag, så det er jo det frekkeste du kan vinne på sitt løp. Det er jo Speakers Pris da, der vi kårer og heder en fresk satser. Ja. Der vi legger vekk på og så løp, synes jeg, Speakers Pris, der vi også satser. Så synes jeg Tveiten nå gjorde en god figure ut av Speakers Pris der med vinna på et punkt jeg gjorde der. Det er klart da. Det skal jo, jeg vil si Tveiten ligger her. Og vi har Berga. Der er det grønt lys, og da er det Veronica Inham som er raskest på den første metra. Legg bare på gir på kadet og reise bare ifra da. Resten av gjengen er få følge på den som redder den på forhånden her. Ja, da får hun til traksjon på kadet sin. Nå er det ingenting som stopper Veronica Inham på Eivind Kåserud. Nei. Så har Borgersen nå fått litt kontroll på 2.45 etter hvert. Har folk vært litt bedre venner med bilen som har fatt på krabbekrossen. Ja, så skal vi huske på at både Einang da, og Nymoen Brennøven har 10 poeng fra i sted. Nå er Brennøven helt bakers. Ja. Men Veronica Einang da, som leder av dette her. Nei, så er det helt takket bil da. Ja. Bare tatt litt rosa på litt. Og så er den liksom størt. Står det mer om å se på da? Vero på siden på, da kjører jeg med kvit og røy bil, da kjører jeg, og så er det Team Tarlas Parken ifra Veldus. Ja, det er Vero i hvert fall som leder, og leder jo med hvite hav der i Opel-Kadetten. Gjør det. Men Kjersti Bergan, da, det er som i stad. Kjersti Bergan måtte jo ta takke med 7 poeng bak Veronica i stad også. Måtte da, og det er Borgersen da, som ligger på tredjeplass her nå. Skal vi se litt hvordan det er uttatt her, skal vi kjøre litt halvdagen her nå. Skal vi se, og Eivang Kåserud nå i Polenskåret. Kjersti Bergan, det blir Olga Nymoen Brennøven på en tredje. Og så... Nei, da blir det Borgersen på tredje, mener jeg. Og så Olga Nymoen Brennøven på en fjerde. 5 sekunder er ute. Der er det grønt lys. Da tar begge diksebiten, og som reiser den, så ser du litt fulsen legge på gir. Det er litt som et perk som henger av tema. Ja, ser du litt fulsen og henger bra på toppen der. Si og si med Viksrud. Men det er jo Viksrud som trekker det lengste strå, ser du ut for det. Ja, vi er veldig ut.
fullt der. Mikserud var langt ut og henter fart, men du så nå da, og selv ut av kjøttet vært Mikserud som leder nå i den blå golfen foran Vilde Fulserud som sto over hustomgangen da, på grunn av trøbbel med motoren. Vi ser nå, der da står det et Birgitte Melissa Mikserud da, som kommer fisk opp mot deg. Ja, var litt uheldig starten i stedet av Birgitte Melissa Mikserud, og da snurrer her, men er et helt nå, og begynner å få noen meter ned til Vilde Fulserud. Ja, inne Mikserud, vi kjører fortere, og inne Mikserud kaster seg alternativen der, det kan være lurt. Ja, gjør det. Og så er det Lynch-Anett Berg da, som nå går ned i alternativet. Det er ikke mange meter av det tredje på alternativet, akkurat sånn det er nå, altså. Nei, det er ikke det, men det er i tet nå, og ganske overlegen forløpig. Birgitte Melissa Bixrud skal ut på siste vervet her nå, har med seg Ine Bixrud da på den andre plass her. Så er det Vilde Kulte på tredje. Ja, det er Riv og slit i alle kanten på Ina Bixrud, men Ina Bixrud stenger luka. Ja. Første mål da, så er det Birgitte Melissa Bixrud som tar 10 poeng for en kamp med Ina Bixrud. Vilde Fulserud på slutten her, men det blir Ina Bixrud som blir nummer 2 da, foran Vilde Lindlund Fulserud. Og så får vi starte med 300. Lindsjønett Berg som avslutter felt her i det wunderbanen henger oss. Nei. 5 sekunder ute der, og der er det gratis! Og Steffen Lønli da, og Finnerud som reiser på første meter. Det fikk du da! Ja, Finnerud! Ja, gjør det! Ja, det er bare jaga på Finnerud her. Så fikk du bare gassen ned igjen, så kommer Lønli inn, men Lønli har innvært kjent på Finnerud der og prøver seg. Ja, men Finnerud stenger! Ja, Finnerud stenger, se her, kjent du! Dikter forbi, Finnerud høyte noen meter av oppe på 2 hjul der, men klarer seg fint. Finnerud ligger og presser foran Steffen Løvland. Ja, se Steffen Løvland, det er bare et kjapp jager Finnerud rundt banen her nå! Ja, overalt er det noe Steffen Løvland. Og så skriver Finnerud langt ut der inne og vent på her, han tror. Ja, det er drivvarselbrudd, det er derfor, ja.
Ja, Borgersen er ute og ratter og kommer ut bak Borgersen for å være alternativen med Borgersen. Ja, det var Borgersen som gikk alternativen. Nei, det er unnskyld da, Flora. Ja, det var det. Ja, Flora Neby, ja. Ja, det må rødt opp at det er Flora Neby. Ja, ja. På andre plass nå, kommer ut foran Borgersen for å være alternativen. Som har fått flytten på den mål. Der er på Torgersen ute. God margen foran Flåga Neve. Ja, men det er Mathias Steinseth som kommer til hjemmen sin. Går opp til full pott her da. Mathias Steinseth og inntar 30 poeng. Foran Leon Julien Torgersen som blir nummer 2. Så er det Flåga Neve som kommer en litt skadeskøtt. Så er det 5 sekunderne er ute der, og der er det grønt lys, og det er Lukas Kåsre, der reiser han går der nå. Han har noen 4 sylindre, tror jeg. Det ser i hvert fall sånn. Alternativen, men Lukas Tovsrud kan jo nærmest nesten bare spasser innan i hit seg. Ja, der er Pedersen Kinn i gang, og da punter på venstre framhjul der. Ja, og så har også Vebjørn Bakken brutt, selv om han punter bak og Pedersen Kinn. Ja, da er det Pedersen Kinn å bryte. Lukas Tovsrud kan jo bare kose seg i morgen. Som speiler bobla sin, som ser at dette er true. Ja, det kan godt tenkes. Jeg synes ikke brukeren kommer til å gjøre det. Videre har full kontroll her. Spørsmålet er hva som kommer sånn nummer 2 her nå. Er det Åsland? Eller... Så blir vel Åsland! Foran Nubis, da. Men helt hvis det var 10 nye poeng. Full pott! Det er 3 kjørt oppganger! Lukas Åsrud da, som går inn og tar ny hitseier og opp i full pott med 30 poeng. Så får Jørgen Åsland da, som går inn og blir nummer 2 her. Og så er det Andrea Nubru som blir nummer 2. 5 sekunder ute der, og der er det gratis! Og der er Fredbakken! Men så er det Thor Bakken på, tre er dyr her nå, skal vi se oss dette, bare så Thor Bakken, som bare stikker fra den. Ja, det er litt veldig tett, det er Thor Bakken, som da staller, men vi skal ha Tobias Nasby på innvern der på Philip Bakken, da skal vi se Tobias Nasby på innsettet, Philip Bakken, klarer du å holde denne bakken, gjør det, Bakken, Thor Bakken leder foran Philip Bakken, og så er det Tobias Nasby da, som ligger og jager på tredjeplass, men som kommer i følgende rekkefølge, det er Thor Bakken, Philip Bakken, Tobias Vestby og Linnea Ravnås. Ja, det går fort med hele feltet her nå, det gjør det. Det er Thor Bakken da, som er i ledelse foran Philip Bakken. Det er Tobias Vestby, og så er det Ravnås som avslutter feltet, spesielt som går i andre tiden. Ja, Ravnås blir også med inn der. Da er det Philip Bakken da, som er eneste som går i hovedsporet. Ja, så kan det være at han holder i trafikk da, men skal se om han holder vel takt om da. Vestby, klarer du? Ja, han klarer ikke Ravnås å komme ut foran Philip Bakken da. Da blir Ravnås på avslutt med feltet foreløpig, men det er Thor Bakken som leder dette her. Ja, men skal vi se på Philip Bakken da. Han har hatt alternativ, men jeg synes Philip Bakken begynner å hente seg bra innpå da. Se Thor Bakken da, han legger på treager på der, så nå da går det jo stygt. Ja, men vi skal huske på Philip Bakken. Thor Bakken har ikke gitt seg stedder opp her nå. Kjemmer Volvo på fullt oppstemme. Se Philip Bakken kjøre boble da. Ja, det blir da Philip Bakken som tar 10 og sklir litt langt ut der. Men det blir Philip Bakken da som tar dette foran Thor Bakken. Det blir Tobias Vestby som blir nummer 3. Og så får vi linja Ravnå som blir nummer 4. Og der 5 sekunder ute. Og der det grønt lys. Og der Ravnå kommer til å få med seg 4.
Engen har jo satt en ny banerekord, eller en ny personrekord nå. Personrekord. Ja, ja. Det er jo en ny rekord. Ingen har jo god heng her, Frode Fjell. Så ja, heng bra på der, Fjell. Og jeg ser to gutter her, da var jo litt innblandet i noe, tror jeg. Så sånn som måtte gå. Og det er liksom ikke like fort. Så må man litt lenger bak ham. Vi har to dueller her nå, kjenner vi. Ja, vi har to dueller. Det er som halter bakerst, at dere har stånet inne der for dere, nesten uten å holde her. Ja, det er jo etter i dag å gå alternativt, for å se. Og Bjørn Inger Antås, da er Frode Fjell på en annen plass. Ingen som tør å gjøre noe med den annen plassen heller da. Nei, så er jo Fjell inn i alternativet nå. Skal vi se hvordan Fjell har kjørt i forhold til Antås opp her. Jeg tror Antås skal ha... Som stakk av meg fjerdeplassen her da, foran sekunden der, og der er det gratis! Og det er Hofmo på Breivik på den første meter! Ja, Geisha Beisen og legger på Nier Geisha nå! Får en liten legge på den meter! Ja, det er målet på, og er det faktisk Geisha da, det er Tor Breivik, som får en ordentlig ledelse meter i Hofmo? Ja, det er Breivik som er i teter foran Hofmo, så er det Engen som følger på en tredje der. Ja, nei, nei, må jo stå i rammen nå. Breivik da, som sto over. Og se på Breivik kjøre bobler nå. Det er en løfter høyre hjulet nå. Går det ordentlig fort med Breivik i teter. Ja, Geisha kjører fælt. Ja, vi gjør det. Rallycrossen, så fikk jeg nesten rake rallycross-bilen sin ut der, og nå må bryte i bilcross og kjøre inn mot Sondremoen, men fortsatt i tet. Geir Tore Breivik som har fått en relativt god ledelse til gamle Hofmo. Han har jo fått besøk her til Oliver Engen, som ikke har vært her. Engen er helt... meget kjapt ut der, og så blir det en kamp med Venstrebrotten og Engen der. Ja, Venstrebrotten er rett foran Engen der. Men inn til 10 poeng nå da. Kynt om Egge i Tore Breivik ifra fra Strømstad, er det ikke det? Ja, fra Arvika. Ja, han blir Arvika, og så er det Jan Håkon Hofton da, som blir nummer 2. Nå det er Even Venstrebrotten, blir nummer 3, og vi får Engen da, som blir nummer 4. Der er det gratis! Nei, nå har vi sånn første meter å få med seg! Og så er det bombegiring nok en gang, og Per Lyman Brenner og Norge Assen-Sendet! Ligger i tet her da, foran Henrik Johansson. Får en skikkelig fin uke her, og Markus Bakken kjører jo styrkfort med Stalin. Og spruter vann i svingen her over på den andre som må komme av Iskram da. Har ordentlig bra drag, Henrik Johansson på overplassen, har fått ordentlig heng her. Ja, og så se på Bakken i teten nå. Det er så knuttet med Stalin. Styrkfort med Stalin i teten her. Ja, det er Johansson som er en bra på den andre der, og så er det jo Brenner som da på tredje der. Per Limo Brennøven der, og Gjellum! Ja, Johannes går i hovedbordet da, så Brennøven tar det på foran Johannes Gjellum der, kjører fort i at han er den der Per Limo! Ja, han er stikk fort! Og ser vi jo
sprintrunde borte i hovedsporet der nå. Ja, det gikk veldig fort nå. Ja, jo da. Kjem pust i mål her også. Ja, det blir Markus Bakken som tar 10 poeng av foran. Granum som blir nummer 4, og så er det Sondre Gjellum som blir nummer 5. Og der er det grønt, og der får vi dem her våre. Der Hoffkom er høy på de første meter, men det er Henrik Hoffkom som reiser. Høy blir mot der, og så kommer han. Vi ser at Iksu er klarer du høy, da vi gjør det noe, du må legge det en ball. Ja, så prøver han seg litt der, og høy går på inn her, nå er det ikke Hoffkom der. Ja, da kjører det høy godt mot det. Svingen der. Ja, trøft nok veldig bra. Alt det forferdelig gjør PK Borgersen. Men vi skal se forbi her nå. Det er Håvard Høy i gullbobla som kommer først her nå. Ja, det er tøff farge på bilen til Høy der. Og Håvard Høy da som leder han dette her nå foran. Stykkfort nå. Ja, i hovedsporet. Ja, har det. Der går Høy går i alternativet. Er ferdig med den. Prøver å ha seg på PK i Borgersen. Får vi kamp med Hoffkom og Vikstra, tror du? Vi får se det nå. Ja, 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 ja. Vi får se. Der, der kjører fort. Med Håvard Høy da, som kjente å ta 5 poeng her. Kjente å ta 5 poeng og et lite møte med juryen, det er ikke. Nei, der tror jeg ikke det blir. Jeg tror ikke det. Vi får se. Ja, jeg tror ikke det. Det gikk relativt greit. Og der er det grønt. Nei, kjempestart Erik Andersen. Men det leiser om å... Det er som jeg sa i stand av golfen. Det går stygt bra. Ja, golfen er prøvd for ordentlig godt. Det har hengt seg helt på Erik Andersen her nå. Ja. Snart må vi bare forvente at Volvo starter bedre nede på plata der, men jobben går unna med Rolfen, så skal vi ha den til et morosomt å følge gjennom dagen her. Kjører i hvert fall helt feilfritt i tetar, gjør Erik Andersen da. Ja, Erik Andersen som gjør han her, kommer til rundepasseringen nå foran Torsten Rolfen. Klarer å komme ut foran Stedtfeldt Stry. Ja, gjør det. Preus har kontrollen på den andre plassen. Spørste om, oi, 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 vi er ordentlig kontra masse spenning oppi der nå fra landtakere. Det er litt, oi, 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 så er det ordentlig sammenstøtt av utoverne der på Preus og slapp opp hvis det er Stedtfeldt Stry. Forbi seg Kronstad der, og da er Preus helt bakerst i feltet. Det var jo kjempedomt for Preus da, så da er det så god nok. Ja, det er godt for Kronstad. Nei, men i tet Erik Andersen kommer nå, kan jo bare trille over mål nå, helt oppgående Erik Andersen. Leggen breder nå, han driver og henter seg litt inn mot spikerspriser nå, Erik Andersen. Ja, gjør det, ja. Ja, ja, la oss ordentlig søknad der nå. Blir det Steinseth da, som går inn og blir nummer 2 her foran Rune Kronstad, og så blir det Preus da. Og der er det Grøntis, og det er bra startet Albert Hagevold. Sier Hagevold, så er Tveiten. Ja, så er det problemet for Tveiten. Ja, Tveiten er helt ned i kjellet der og får litt... Nei, det er som å bryte Tveiten. Jeg lurer på om det var noen girproblemer etter han har fått Tveiten her. Ja, det er noe det lufter mekaniske problemer. Ja, helt til tett så er det Tangen da, selv om... Ja, det var Hagevold som tok kjempestart. Men det er Tangen som lever etter noe kjent til. Ja, hver Tveit må bare rygge seg bakover, så Nita blir stående i vegen for... Ja, i hvert fall helt gir. Da var det hans. Ja. Men er det Tangen som er i tet nå foran Albert Hagavold? Ja, det var en kjønn anstart av Hagavoldet, men det har rett og slett måttet slappe ut av Tangen nå.
der, så er det tanget for det i alle divisjonen. Fintvinner der, kommer ut av sånn med kanonkule ut av alternativene. Og har ordentlig bra drag på bilkortet, må kjente kjem oppover her. Ja, det er jo tangen, ser jeg bilt at tangen fungerer ordentlig godt ut der nå. Der, på endelig tangen må da kjøre i fred foran her, og da ser vi, da går det ordentlig fort med Ole Morten Tangen i fred her. Alvor Tangen. Skal se nå. Nei, alt for lang tur for å komme seg opp til Tangen. Oi, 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 så er det litt kontrabass på Tangen, men han spiller seg fint innom der. Ja, det var bilet som antatt allerede. Ja, det var Morten Tangen som tar 10 poeng her nå. Fikk i mål da, så må vi ha en sekund, men er ute av denne grønt lys, og det er bra å starte Asker, presist Asker, og første meter, så blir det jo, ja, så kommer jo Reistad på, bare Reistad, så er det, ja, bare Reistad Blåta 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 Reistad han har fått med seg Endregrunn som mekaniker for helgen da. Hvertfall på Ford Escort. Nå Borgersen går også inn i alternativen for å se om Borgersen kjemmes ut opp foran Asgrim da. Det er sent for Borgersen i alternativen, det gjør det. Må gassa hardere Borgersen. Hvis Reistad fortsatt etter tempo her, så kommer han til å få dagens klare stidseier, det er jeg helt sikker på. Ja, den tror jeg han allerede har i lomma. Ja, han får på så store bakhånd neste ut, altså. Stå nå, vi har flott i gaspen om da! Ja, det er jo bare! Skal vi se om det er Borgersen kan gi Asker, men det må... Så er det gulflaksjon opp her da! Ja, det er det! Hvor er Borgersen gi Asker? Så skal jo Asker i alternativen da. Ja. Men vi kan jo begynne å klappe allerede, folkens. For da er det Amund Lund Reistad da. Som kommer først inn og får sjekke flagg og 10 poeng. Ja, og stiller opp her Reistad nå. Ja, full pott. Kjører jo for speakers pris blant annet Reistad nå, antageligvis. Ja, da må du bare full pott sette. Ja, full pott. Da er det Asker da, som kommer inn og får en 7 poeng der. Ja, det er bra. Nei, jo, har jo masse både en 3 og en kamera og en 7 nå. Så blir det Jean-Jan Borgersen da, som... Ja. Så da sender vi dem her går det. Da er det Gjellum som er raskest på det første meter. Nå er Bråten og bra med opp. Ja, heng bare med opp. Ja, heng bra på Bråten og se på Bråten da. Ja, er det du sa nå? Han kaster gul! Ja, han kaster gul! Og steller opp, oi, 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 ordentlig den jeg nå gjelder opp! Men, har jo full kontroll! Ja, damen der kan du kjøre! Ja, må du jo se på, og så er det Bråten nå som slammer litt her nå da, koser seg! Ja, ser gjelder opp, bare steller opp her nå! Ja, han koser seg og kjører i Koskart ut med gutta! Ja. Da er det jo mer eller mindre samme kjørestilen som Emil Sive sin, da gjelder det meg! Jeg gleder meg til å se Helum hvis han skal sette oss inn en bil til å spille etter hvert, og håper at han ikke tar vegen inn i en Miger. Da blir det vanskelig å kjøre han av kjørestilen der. Ja, så jeg kaster han ut her med vilje, se at nå har han mulighet å ta slett på. Ja, kjører for speakers pris her, Helum. Ja, det ligger veldig godt an der da, sammen med Trond Tveiten blant annet. Ja, gjør det, gjør det. Ja, det er det som er så mulig når det er slikker på sånne løp, da ser du altså det er unge ut og sånn. De satser bare hardere og hardere ut av dagen. Det er litt tøft å se på. Her kommer Gjellum til å få rundt Olsen! Ja, hølte litt nærmest helt for at det var. Gjorde det, det blir 10 poeng da på Gjellum her nå.
foran Jonas Bråten. Ja. Jonas Bråten som steller opp en poeng. Ja, vi prøver vi da. Vi sender om her går det. Og der er det. Ja, da er det bra. Så er det inne Piksrud. Så kommer over Ronika inne i Kåsen på. Så er Vilde Fulsrud. Du vet siden på etappen her. Se her så bare bukker på å gi, så får han bare rett i tett. Ja, og bare... Sier bare ha noe til resten på gjengen. Da tør du å slappe den på litt lavere ned på turtall, så tar du rett start nå, men... Ja, dette var jo den bilen du kjørte klubbelatt med på Graveskogen i år, Einar. Ja, var det. Det var ikke noen helt store resultater for min del. Nei, ser ut til bilen så skyld. Nei, ser ut når det er kjæring som kjører den, så går det bedre. Ja. Ja, man sier nok det er mer om sjåføren av bil. Ja, jeg vet ikke. Det er i hvert fall Veronica Einar i teter da, foran Vilde Funser, det er inne Bixler, og så er det Bergan som avslutter feltet. Det går vel en av kvotter og andre bilen. Det går ikke noe mer som er Ja, kjører voldsomt effektivt å gjøre den der Vilde Fjolsrud. Ja, og takk med Tanne og takk med treplass. Ja. Ingen kan gjøre noe med Vero Einar Kostre som kjører grønn kadett i teter da. Ja, er, har jo kjørt mye folk om boble opp gjennom tida etter å ha vært i lag, men Morten Kostre da, vi vinner ikke ennå, vi må se nå har det kommet sin hatt jeg planer. Der går Fulsrud inn i alternativet. Skal se hvordan hun kommer til forhold til Bixrud. Ja, der blir vel Bixrud. Så blir det vel tett med Fulsrud og Bixrud. Oi, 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 se Fulsrud går nå. Fulsrud går nå, det er kniving hele veien her. Så blir det kontrabasspelling på Bixrud. Så går det, er det? Ja, det er det. Og så er Bergan og prøver seg på Fulsrud. Men det blir jo Veronica Einar Kostrud da, som trenger en ny pansersprint. Så går hun og tar 10 poeng her da. Så blir det Fulsrud som... går inn og blir nummer 2 her. Det blir Kjersti Bergan da, som blir nummer 3. Der er 5 sekunder ute, og der er det grønt, så da reser man gården. Det er Birgitte Melissa Bixrud på første meter, får med seg brennene fra bort der. Og se Borgersen nå, nå skal begynne å bli med seg. Problemer i starten av for Linsjanett Berg, men har kommet seg gården til dette hvert her også. Ja, så slipper da Borgersen. Ikke også, da er Borgersen fort oppe på en annenplass da. Ja. Så er det nå, det er Bixrud som... Bixrud i tete, ja. Ja, Birgitte Melissa Bixrud. Som lever, nei, foran Jeanette Borgersen. Foran Oda Nymoen Brennhaue. Ja. Oda Nymoen Brennhaue nå, som henger bra på den treplassen. Jeg må bare være rolig resten der. Jeg har jo med seg en advarsel der fra første omgangen der, Oda Nymoen Brennhaue. Ja, må ta seg litt ekstra pia nå da. Men jeg må ikke bløpe på det kjører. Ja, det går avansere seg opp på en andre plass. Da er jo klare da, da må synes jeg Borgersen har fått opp et bra tempo. Ja, da er tofartet av Borgersen. Det må være bra som har gått så mange runder allerede uten noen problemer. Ja, du sa da, skulle tåle det. Ja, kanskje Tveiten må dit etter noen mekanikertips. Ja. Det er i hvert fall Bixrud som leder han her nå foran Oda Nymoen Brennhaue. Ja, det blir en spennende duell mellom Brennhaue og Borgersen i dag. Borgersen blir mer anvendig enn vår kjøper. Ja. Borgersen av Brennhaue. Ja, det blir nok Brennhaue som kan fysse ut som har hatt bra ord da. Kommer med grei tempo og Brennhaue og blir ordentlig forhindret. Ja, men se på Oda Nymoen Brennhaue, da har vi tatt helt opp i gang da. Oi, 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 som tar treplassen her, og så blir det Linn Jeanette Berg. Ja. Og da skal vi over i da... Ja, den nye bilen, og vi har Geisha da, men nå... Og der går starten, og det er Rødelig og Finner. Ja, det er Løvlig og Finnerud da, som står han oppe i toppen her, og kommer vel i gang etter hvert.
bak han. Men er det Steffen Løvli i hvert fall som er i teta nå da, foran da, Sondre Mo? Ja, så kan man spille det. Det ser så mye mer ille ut, vet du, når det glassfiber. Det Løvli da, som bare får ha med seg Sondre Moen bak der. Ja, han så spredt utover den. Ja, det er en GT da, svenske Nikolaj Breivik på en treplass her. Ja, vi har vært en svensk på før rallycross. Nei, nei, det en barn helmors. Der finner du som ja, så det skal det deles ut på avvarslet da. Ja, så her da finner du som går avvarslet, holder vel med seg piratflagget fra bussen fra andre omgang. Blir Steffen Løvli, så går han og tar 10 poeng her da foran Sondre Mo, ble gøy løvd Revik på treet, og så skal vi ha en finner du etter hvert her. Ja, er det det tekniske svartflagget som skal deles ut, tror jeg, hørte å si? Nei, det var en avvarsel som... Ja, var det da, ja, var det da, ja, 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 ja. Der får beskjed fra Lupis her at det blir en times pause. Nei, det... Vet du hvor mye klokka er nå, ja? Ja, nå er klokka 12. Er det kastet av, da? Ja, da kan vi se. Får vi allerede i gang første hit her. Jeg vet ikke om jeg har lyd nå, men... Skal vi se da, det ser ut som det Revik Julin Torgersen som først har plata og kommer på seg i liften forbi meg her nå. Skal jeg prøve å komme meg opp? Det Steinseth da, som henger best på, på en annen plass der. Og så det Flågan Edbjø på tredje, nede på fjerde plass. Så har vi Jørgen Åsland, og så det Kristoffer Pedersen Kinn som har flyttet feltet. Har jo fått en... som leder dette her. Flåga Nebju og andre Steinseth på tredje. Husk at Steinseth skal holde ned i alternativen da. Ja. Det er bra, nå begynner å ryke fælt til hver skjønne som er veldig ok. Berger den da. Ja, da det inntall målgang her da, og en 10 poenger til Remi Olin Torgersen foran Mathias Steinseth da. Fredrik Flåga Nebju på tredjeplass med 5 poenger til i sin pott. Så det Jørgen Åsland som kommer inn på en fjerdeplass med 3 poeng, og så avslutter feltet gjør Kristoffer Pedersen Kinn. Vi får tomler opp fra vår mann nede på pelotten. Ja, vi kjører med Lukas Stolsrud der, Nubberud. Jeg er om her på Vestby og Ravnås. Det er Lukas Stolsrud som reiser ifra her, Kjetil og får Tobias Vestby. Ja, dette her er, må du se, jeg går fælt nå opp, da. Tobias Vestby er jo på toy, da. Han lurer meg Queen lakerte 3 golfen, da. Den, ja, Lukas Stolsrud kjører fort nå, kontrer litt ut der nå. Ja, har jo virkelig fått skyvet på folk om bobla si teta nå. Nå går han jo veldig synlig. Nei, men se på Vestby, han bare klamrer seg fast, eller? Lukas Bostrøm nå! Ja, ja, han gjør det. Jeg har gått med på leken her, Tobias. Ja, så klarer Ron Erpen å komme seg ut rett foran Vestby der, ja. Ja, det stekker litt som Vestby, det er riktig, det er helt lik foran der nå, Heber Erpen. Det jo kun Tossrud som tjener på det, at Vestby blir litt stengt. Ja, så går Vestby litt opp i Vestby der, men det er en passering, og Vestby er da bak på en annen plass.
spennende å se hva Linnea Ramås klarer å utrette dere der, men klarer du å høre noen utpist da, vi får se da, vi er en liten fight her nå, ja, der, der er Ramås som kommer til spist, men helt fyrst til mål, Lukas Topsrud foran Tobias Vestby da, som blir nummer to her, får vi hette Ron Ørpen som tar en tredjeplass da foran Linnea Ramås, og så får vi inn Nupis, Andrea Nudbru, inn på den, er ute der, og der er det gratis, og det er Thor Bakken, ja det er Thor Bakken, og så kommer Leon Jurek Torgersen her, og så er det Vebjørn Bakken, og se på Vebjørn Bakken der, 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 bror Thor Bakken, og så henger bakfangeren og slegg fra midten av Leon Jurek Torgersen her, ja, så kommer Torgersen grovt på svingen oppe på indre bane, Shamsheven kanskje utenpå, men må slappe opp i seg hele feltet nå, Torgersen. Det er Vebjørn Bakken som leder dette, og foran Philip Bakken, Thor Bakken på en tredjeplass, og så er det Adrian Borgersen på fjerde. Ja, så er Leon Julien Torgersen i gang av der også. Se, Philip Bakken går nå. Ja, Philip Bakken, Vebjørn Bakken, Vebjørn Bakken svarer opp. Ja, Vebjørn stenger luka der, han kjører rundt det av der. Da ser vi Thor Bakken. Storbror henger bra på her nå, men det er Vebjørn da, som leder dette her. Kan klare, Thor kan klare å komme ut foran Philip Bakken her nå. Det er Bakken, Bakken, Bakken her nå. Det er Bakken, Bakken, Bakken. Bakken. Og så har Vebjørn selv på fri Exos her nå. Det er helt bare å slenge Exos-pri på under bilen. Ja, så er det problemer. Ja, men slik er det på fri Exos, da blir motoren din mot her. Ja, så er det problemer å få Thor Bakken her, og da blir Thor Bakken plasset til Philip Bakken her. Vebjørn er ikke like god på fri Exos som det var før, vi får se noe da. Nei, ser Øyvind Bakken bare gleder seg til å få skrutt mer da, når Guttung er i mål der. Ja. Men det blir Philip Bakken antagelig da, som går inn og tar 10 poeng her, han gjør det. Ja, foran Vebjørn Bakken, foran Thor Bakken, foran Andra Borgersen, og så er det Leon Julien Torgersen som pumpa litt i... Der er det grønt, og det er Ramås som er raskest på den første meteren mot en gang. Det er sånn det bruker å være der, og så er det positivt da. Så er det her, på neste plass. Ja. Så er det Engen da, dere på fjerde. Så vi skal se hva Engen har med Karla. Så er det Rai, vi får bare se. Hvertfall Ramås som fører foran fjell her. Ja, fjell legger bra på nå, synes jeg, oppe her. Ja. Fører foran Frode Fjell, der er det fire affer. Ja. Der er Ramås. Se, Frode Fjell begynner å få litt heng på Ramås her nå. Ja, synes jeg Frode Fjell henger. Så har vi Evjo, Evjo kommer jo også ganske effektivt bra på en trea der. Spenning er knyttet mellom Evjo og Engen her, og ikke synes jeg har møtt Bistad om der. Ja, det er close race, men Evjo som kommer foran Engen. Ja, Ramås fortsatt i tete, den går på sin siste runde da, foran Frode Fjell. Ja, men oi, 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 så på Frode Fjell! Der er Fjell og Fjell, og ikke bestmortull oppover her foran Frode Fjell. Det hører jeg etter. Mengen inn på en tredjeplass her. Ute en slags ready to race. Og der er det gratis. Og det er Sondre Moen som er raskest på de første meter nå. Ja. Og så kjem på Oliver Engen da. Ja, Oliver Engen. Går på ytter og går til hele tiden. Nå er det Granum som faktisk stikker han av Alexis Stål. Så kjem Moen ut av puttesiden her. Prøver seg litt ærlig stand nå, men det er Granum som leder om golfen sin. Ja, får jo en noe tygg lense, Haifa Billini, jager til Moen, så går Moen på inn her. Moen prøver seg på inn her nå, og der er litt plass i Granum, stenger luka. Ja, men Moen gir seg ikke på tørre bøkka her. Ja, hva kjenner han til?
rett som hagler der, og det Rum og Grane må se om noen prøver seg på. Rum og Grane må ta seg ifra. Ja, ga Grane den ordentlig med løkket der, og så det Engen da som henger seg på der, Asker, men... oppe i hovedsporet der nå. Det Granum da som ligger tett og profiterer på det der, og så Askeim oppe på andre nå, Kjetil. Ja, det Milan Moen da som gjør en sånn selvdestruksjon oppe i øvre del her. Ja. Der kjenner Rumor Granum i tett der foran Askeim da. Askeim som på den endre her nå med formene sin. Det Engen på tredje, og så det Borgersen da som følger på en fjerdeplass her. Ja, Ole Engen. Ja, nei, men den grei. Da får vi først Granum da, som kommer inn til målflagget først der, foran Engen. Og så det Marius Lehm Askøy på en tredje. På fjerdeplass så har vi P.K. Borgersen, som avslutter. Ja. Så det Moen da, den uheldige som har stående satt her. Dessverre. Der går Rumor Granum opp i kjøpte. Og der det grønt lys, og ja, det Hoffmann da som raskest på de første meter, får med seg Høymond der. Så kommer bakken på ytre løp der. Stemmer seg på her, Torkelsen var nede på tredje, så det bakken som på andre der, og Hoffmann først. Ja, bakken ligger og presser seg fram der, prøver da, skrotten, men Hoffmann har ikke, gir ingenting av døren. Det Hoffmann som fortsatt leder på Markus Bakken, og så Torkelsen helt på Høyre der, og vil forbi da, men han har bopplet med guldskjerm, han ligger og stenger. Ja. Og kommer først da nå, da gjør Jan Hoffmann. Jan Hoffmann, Hoffmann, der han står og kjører Folkvogn her nå, ble jo jaget da, da Markus Bakken. Der, så vil det ryke voldsomt av overlandet Høyre. Torgersen blir voldsomt brein i hovedsporet der. Ja, men det fikk du gjøre Torgersen her. Ja, så ser vi sånn at Borgersen driver og showen litt nedover meg. Ja, litt på egenhånd der, ja. Ja. Vi snart kom til nå til Jan Håkon. Ja, Håkon da. Ja, Håkon, Håkon er gode gamle ringreven. Farge og boble her. Ser vi. Oi, oi, oi. Så ligger jeg vatten og stengt med Høyberg. Ja. Så skal vi se hvordan det går på samme. Det går uten at det gjør noe med Hofton. Nei, henger ut helt... Nei, klart det litt stengt der også da. Bakken på flikken bak Høyberg. Ja, midlertidig forhindret, sør. Ja. Det er Jan Håkon Hofton kjemte av å gå opp og ta 10 poeng her nå. Foran Markus Bakken blir Håvard Haug som går inn og blir nummer 3 her. Da har vi Bjørnar Torgersen inn som nummer 4, og så skal vi ha inn Jeanette Borgersen etter hvert her også. Jan Håkon Hofton da opp i 34 poeng. Nå driver jeg. Nå har jeg bytt litt med sånn resultatservice her, Henrik. Da hører jeg. På plata nå. Start nummer 21. Her kommer Jeanette Borgersen nå. Da må vi bare ta vel imot med hjertet i trynet på 240. Ja, da fikk vi mål Jeanette Borgersen nå. Start nummer 20. Der det grønt, og det kjempestart. Nå kan det gå Erik Andersen som bare fosser på å få med seg Johannesen opp på øvre. Tangen! Ja, det sånn aktualitet her nå! Ja, så er det litt problem for Johansson som sklir ut, og da bredder hun forbi meg en gang, du er på ditt åpne bryr. Ja, så blir Andersen litt bred opp i det, men klarer å hente inn den litt med en gang der. Ja, se Brennøven kjører nå, jeg synes den henger veldig godt med Andersen her nå, Kjetil. Ja, nå står jo Brennøven og kjører 240 opp her, og se, bremser seg helt inn på Andersen her nå! Ja, det er litt fint, det er Brennøven og Johansson har fått opp at natten i går, da. Da blir det spennende å se om jeg synes takk. Nei, Ja, Ole Morten Kangen, da, som er 10 på egen i stand, nå er det helt bakers. Ja. Nå er det snart, og Johansen snart her, står jo
Oppen med hjelm på Kong Brennøven. Ja, nei. Så er det problemer for Bobla og Johansen som blir stående satt i hosene da. Avvakser både Brennøven og Tøkken på andre og tredje. Ja. Men da... Jeg er veldig glad for andreplassen her nå, Per Brennøven, som egentlig surrer han og tar for seg selv. Men blir rettet av Johannes da, som er ferdig. Og så er det over uten av Brennøven her også. Ja, Brennøven. Nei, og så kommer Brennøven i gang, ja. Ja, nå er det fart i gangen av Brennøven. Nå har gardinen gått ned, og nå tror jeg det er god temperatur i stolen din. Ja, da blir det 10 poeng av sekunden her da. Så vi ser nå, der er det grønt. Og det er bra å starte med Hoffmann og Reistad, men se Reistad bare reiser på noen der første meter. Etter nå, se Tveit. Ja, så er det Tveit. Og se på tempoet av Reistad da! Ja, det er helt sjukt hva Reistad kjører her nå! Ja, da må du bare bruke sladrespeilet, så ser jeg at det her er styggeland bak, så der Reistad må holde etter tempo her for å klare å holde Hoffmann bak seg og kjøre Hoffmann stygt fort i bobla. Ja, gjør det, gjør det. Men jeg tror Avelund Reistad har kontroll på dette her, Kjetter. Ja, Skar, han har noen meter ned til Hoffmann, men Hoffmann kommer fort der. Ja, det blir vel Avelund Reistad da, som går opp og tar nye 10 poeng og er klar fra dagens A-finale da, sammen med Erik Andersen. Ja. Da får vi Hoffmann da, som blir nummer 2, og så skal vi ha en Steinsen da, som blir nummer 3. Ja, det er Trond Tveit da, som hadde en god start, men hadde det langt ut på øya der. Ja da, det var jo synd da. Det var et stående sykte der. 5 sekunder er der, og der er det vel grønt der. Ja, kjent for det Harnevold da, som har seg Preuss. Da skal vi se Preuss litt på 30 grunn. Ja, den er forpåen at det er Preuss, den har vi sett før da. Ja, det er nesten en minutter at han tar mer poeng enn han har. Ja. Så blir Hagavold veldig bred, og så bommer han ordentlig da. Nå slipper vi seg helt feil. Preuss er stadig på førsteplass her da. Men hva skjedde der da, Alberto? Ja, da er det Elstadbrotten ganger 2 i midten her da. Det er Even Elstadbrotten som fører... Ja, Preuss i tete hvis han vil ha. Så var det vel Ola Elstadbrotten som måtte brytes da. Man har fått... Ja, men nå kommer Ola Vesterbrotten opp og sier at det er Even Vesterbrotten. Ja, gjør det, gjør det. Men nå legger han seg tilbake. Even Vesterbrotten. Ja, Even Vesterbrotten. Ja. Det er Ola litt usikker. Det så ikke sånn ut, egentlig. Ja, det er en sånn fin. Ja, det var bare en liten sånn... Ja, en Preuss da, som kommer først ut av etter å ha kjørt hovedspor her, altså. Mens Ola Vesterbrotten ligger og jager nå, men han har vært innom alternativ. Men da har ikke... Se på! Golfkjøringen til Preuss ut der, da! Ja, er det bra, altså? Ja, det går fort i tet der. Da er det ingenting å si på. Da kommer Preuss av lederen av halve meter, da. Der går Hagavold også i alternativet. Ja, ja, ja. Ola Velstad-Bråten på den andre der. Her kommer jo Preuss her da. Hør på motoren til Preuss. Ja. Ja, da kommer jeg gå inn og ta 10 poeng her nå da. Toppen Rån Preuss. Ja, så blir det brett da. Velstad-Bråten her, Ola Velstad-Bråten. Men tar en 7 poeng her da foran Albert Hagavold. Så kommer Even Velstad-Bråten på ordentlig oppstart på benen her nå. Ja. 5 sekunder ut, og der er kjempestart, jeg gikk Tore Breivik nå, og Gjellum blir på der, og så vet du, og begynner å bikse den, og går jo opp, og der er kjempestart. Den svenske da, GT, GT. Ja, vi gjør
Lennart er litt sånn som var skyldig med Lignes helt nederst der på plassen. Ja, Mixer oppe på andre, ja. Ja, men vi har sett Mixer kjøre fælt på golfen der, og henger jo alldeles å kjøre seg innpå Breivik her. Det er jo helt oppi her. Ja, helt innpå nå, og Mixer prøver seg på inn her, men Breiviken svarer opp at da, og sier at her er det plass. Gjellum kommer ut av den, om Gjellum kommer ut foran Bixler, vet du? Nei, det gjør ikke det, vet du. Nå er Bixler som kjapt ligger på andre plass her, da. Ja, da må du bare stå og kjøre, og kjøre sitt livs rundt, og så klarer du kanskje å ta det Tore Breivik da, når du skal inn i alternativet. Ja, for Breivik, ja, for Breiviken må nesten stå og kjøre boble for der, for å holde Bixler unna seg, vet du? Ja, nå står det i rammen og henger i særla. Vi får se nå, da. Nei, jeg tror Bixler har klart å kjøre meg. Bare kjøre på. Ja, det kjempet blir tøyt, men oi, det er Bixler som er foran, Kjetil. Ja, får den luka trenger og skjørt seg helt inn, skjørt feilfritt. Det blir Sindre Bixler. Det blir Sindre Bixler foran seg, Geir Tore Breivik. Ja, Sindre Bixler går inn og tar 10 poeng da, foran Geir Tore Breivik. Så blir det Sondre Hjellum da, som avslutter feltet. Ready to race, og der er det grønt lys, og der er det kjempestart da. Hjellum også melder og bråten seg på kampen oppover mot kuren her. Jeg traff jo tusen og kaster her nå, det er så imponerende kjøring vi ser fra Hjellum her, og kanskje ikke, jeg kjører ikke like effektivt nå, nå kjører han for å kose seg, skal vi se, steller opp i målsvingen. Kjører vel, kanskje kan jeg gjerne kjøre for speakerspris? Se på det. Ja, det er tøft å se på. Har en... Har en kamp over i speakerspris? Ja, jeg synes bråten henger bra på Hjellum der. Ja, han har heng der til der det står på. Det er nok krefter i, kanskje i karten, og så fikk jo Hjellum den luka han trengte med en gang, for han traff ganske mye værre på lyset. Ja, det gjorde det. Ja, det er jo den største spenningen knyttet til når det bare er to karts uansett. Men det er jo en kjøring, og... Hjellum da steller omtrent opp sånn som Anne Reiste gjør neste år mot deg. Det er bra med publikum på siden av det da. Nesten fly publikum så godt der. Du ser kanskje bæret derifra du står igjen, eller jeg står. Ja, det er bra trøkk oppover. Jeg har nok gått unna litt i kiosken oppå publikum ja. Der. Ja, vi får målflag med da, Hjellum, som kommer inn frisk. Hjellum tar litt seg da. Full pott og gitt, og 40 poeng etter fire kjørte. Ja, så er det Bråten da, som går inn og blir nummer to. Mot en gang Veronica Einar da, som bare reiser på, så er det problemer for Fjulstrø. Men der er Fjulstrø i gang da, og det er Ola Vondt og Vondt og Vondt og Vondt og Vondt. Kjempe med andre tredjeplassen, Veronica Einar får lov til å bare stikke i tet der. Ja, jeg synes Veronica Einar begynte å bremse tidlig der også, så det er selv som har kontroll, følger nok meg bakover og ja, kjører fort Veronica Einar Kopsra nå, det er ikke noe tvil om, så er det Borgersen da, som ligger på andreplass, også Fjulstrø. Ja, jeg vet ikke, prøvde seg litt på ytteren der, men... Ja, men Fjulstrø har ikke gitt opp kampen her, det er det som er helt sikkert. Men i tet nå, Veronica Einar Kopsra, som går rundt øya der. Men det er litt der, men går inn i alternativet der, men leder jo med en halv med meter. Ja, var det Vilde Fjulstrø på Vartmein der også. Det gjør vanvittig godt i T-tegn med Veronica Einar Kopsra da, og Borgersen som på andreplass fremdeles har jo Fjulstrø helt oppi hacken her da, men ja, vi får se. Ja, hvordan ligger han på finalekjøret her, Kjetil? Ja, nei, i hvert fall Veronica Einar Kopsra som ligger veldig godt han her, og... Ja, og så er det Veronica Einar Kopsra. Det er godt, det er alt annet.
skal vi klare å avansere på 10 Vilde Fulsrud, tror jeg. Ja, klarer du Borgersen nå? Nei, gjør det. Veronica Einang er det jo egentlig bare å glemme. Leder jo man halv meter, det er ingen som kan true Veronica Einang. Nå, gjør det, så kom Brennan forbi Borgersen her. Ja, da brenner hun oppe på andre. Ja, sånn tror jeg kanskje det skal stå seg, hvis det er presset her nå. Men det er klar for dagens avfinale, Veronica Einang Dolsrud. Alt er 40 poeng. Foran er Ola Nymo Brennøven som tar en 7-poeng. Så blir det Jeanette Borgersen som blir nummer 3. Og så er det Vilde Lindlund Fjulsrud. Sånn ser Viksrud opp på siden der. Der blir det Vilde Viksrud som kjemper nå. Gå først opp i svingen der. Få med sine Viksrud på slapp der. Ja, så er det Bergland da. Nede på 3-plassen. Så er det Vilde Berg på 4. Skal vi se. Ja, for vi er nå. Da er Ola Viksrud som... leder da, men hit ser nå da på Birgitte Melissa Bixrud, så blir det jo en A-finale. Ja, den er klinkende klar. Ja, den er helt klar. Vi får bare følge noen inn her. Her er Birgitte Melissa Bixrud som har noen meter nå ned til Ine Bixrud. Det er Kjersti Bergan som henger bra på Ine Bixrud. Der er det klart. Den er litt langt ut der, men kom seg i gang da. Kjem inn til fjerdeplass her. Og da er jo Birgitte Melissa Bitt. Steffen Løvner på den første meter. Så blir det nok en gang litt klar på Bob i starten her da. Men det er Birgitte Steffen Løvner som er raskt ut på den første meter. Ja, finner jo Løvner som driver og fighter i starten her hele tiden. Det er jo da nye bilcross-klassen dette her da. Det ser i hvert fall sånn ut på bilen. Som fyrt forbi meg er da Gay Tore Breivik som ligger og kaster grus på Steffen Løvli, det rest der bak. Ja, Keisham da som leder, GT. Ja. Så er det ene foran Steffen Løvli. Setter opp noen natter. Ja, så kommer Sondre Moen. Henger opp på der, Sondre Moen i alternativen der. Så ligger han før i feltet her, foran 2.42, så er det vi støtter så skal det uttatt seg. Blir Steffen Løvli, eller om det blir Geir Tore Breivik som skal følge dette her helt inn? Ja, det blir spennende. Det er i hvert fall Geir Tore Breivik som leder han, og Steffen Løvli henger på som en trenger. Ja, han klarer ikke å kjøre fra Geir Tore Breivik. Nei, der går Geir Tore Breivik til Steffen Løvli. Men er jo garantert A-finale begge, så er det to her, så det er litt vits å prøve å ødelegge noe. Nei, gjør det heller ikke. Det blir Geir Tore Breivik som tar hits her der foran Steffen Løvli. Så blir det Svein Olav, Svein Allan Finnerud. Så det er Gjellum som er raskt på første meter, og så er det Kronstad som kommer på der. Og se for sånn at Borgersen har jo lagt opp skikkelig. Kronstad som kommer forbi Borgersen her nå. Ja, det er Borgersen, det er det gjeldende da, nede på den 3.
alternativen der da, få med seg PK Borgersen inn. Ja, skal vi kjøre fem runder nå da, som det finaler her, og da får vi se om disse boblene tar lede veien, og treffer så godt i alternativsporet, gjør Sondre Gjellum, så er vi folkbollboblen, se her på fullt oppstelle, begynner å ryke litt. Ja, det begynner å ryke litt, han har fått da typiske boblesyndrome, men det ikke noe faler, ikke han da, som de sier da, så der bobleentusiaster. Nei, men hvis det blir her, så kan det bli faler. Ja, men da ser Gjellum her, drar noen meter ned på. Borgersen i alternativet. Ja, det ryker ikke noe mindre til å boble nå, kjente. Nei, gjør ikke det. Gjør ikke det. Ja. Kronstad da, er jo fortsatt på andre plass der med Kronstad. Må bare prøve å klamre seg fast på Sondre Gjellum, altså. Skist, ja. Det begynner å bli litt avstand, men jeg tror kanskje Kronstad har kontroll. Får det med sånn bomber Kronstad litt på svingen her også? Ja, det er litt avstand. Ja, skal vi se, nå er Kronstad i alternativet. Nå kommer vi ut at Siem Siem er Gjellum. Ja, går Kvinner her nå, så hun kjører han forbi. Nå er Gjellum for, Kronstad forbi. Ja, men ja. Gjellum satser der. Bobberen går bak der. Ja, det er ikke sikkert det er så veldig lenger. Og nå treffer Kronstad mye bedre på svingen her, og drar noen meter faktisk på Gjellum. Ja. Jeg tror Gjellum kreftet er bra. Nei, han er ikke farlig røyksjelom. Nei, det er ikke det. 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 Nå blir de alternativet. Nå blir de alternativet, tror jeg. Ja. Nå er det målflagg, så nå håper jeg alle er veldig innom der. Er det målflagg nå? Ja, nå er det målflagg. Skal vi se om Gjellum prøver seg. Ja, ah, Gjellum prøver seg byteren til Kronstad. Men det blir Kronstad som tar dette her. Foran Sondre Gjellum. Ja. Blir det Jeanette Borgersen da, som går inn og blir nummer tre her, og så er det PK Borgersen, som blir nummer fire. Ja. Yes, og der går de her platene, det er Håvard Høv og Per Nymoen Brennøven. Da pyser de helt her, men det blir Per Nymoen Brennøven da, som stikker går det på med sitt. Det er Håvard Høv da, som er på tredje der. Ja, for en kanonstart her, Per Brennhøgge Nymoen. Ja. Og leder nå ned til Tom Tveit nå, som treffer godt litt i like. Er helt på halvtall Per Nymoen her nå da. Ja, skal vi se, Tveiten skal bare jage Nymoen Brennhøgge Nymoen. Men nå har virkelig Nymoen Brennhøgge satt opp farta ut her. Og det ser, har fått noen meter på Tveiten allerede. Ja, det har gått så bra for Tveit. Det har gått bra. Det er det som er. Se om Tveiten kommer ut før Kronstad, da tror jeg Tveiten gjør. Ja, gjør det her, Tveiten. Ja, det er. Holder andreplassen på Tveiten da. Slapp den over liggende i trafikk i hvert fall. Ja, her tar stadig et Per Brenner. Ja, men legg merke av farten som dro Tveiten satt opp på nedre banen her. Da har vi merket den siste kjøle opp her, at den kjører ekstremt effektivt. Skal han heller ikke bomme seg ut av foran Tron Tveiten, tror jeg? Nei, det er ordentlig klirret til nøye. Ja, så er det snurring på Kronstad. Ja, da er det slutt på Kronstad, ut av Kronstad. Men Per Nymoen Brennhøgge, men nå begynner Tveiten å hente seg litt innpå, faktisk. Ja. Spørs om snurringsvålen klarer å holde unna for rap-duken, da. Ja, vi får se. Ja, men nå er det som er sånn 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 som er sånn
Ja, har det gått vekk. Skal vi se om utstyr eller litt? Altså, blir brennende, men brennende er brei der, men... Ja, henter litt av det. Blir nummer tre her. Vi får en Albert Hagavold. Og nummer fire, og så skal vi ha Rune Kronstad. Og der er det grønt, og det er bra. Står det Ravnås som blir med der. Og så kommer Leon Lindorgen. Oi, så blir det voldsomt med sporskift i starten her. Og her Junior trening i år. Ja. Da har vi jo kjørt sammen. Det var jo ganske spistet pris blant annet da, for kjøringen sin. Ja, det er en... Det er jo kjøreren enten i juniorklassen åpne da, sammen med resten av de store små. Ja, det var det. Ja, så er det fint fordi meg her nå. Jeg tror det er kanskje punktert nå på høyre bak. Torgersen? Ja. Nei, det er så vet du. Nei, jeg ser det. Det er jo sånn regler her, vet du. Ja, det er punkter. Ja, har det? Ja. Ja, det har han kanskje. Ja. Ja, det er greit. Det er jo sånn at sånn som Leon Julien Torgersen er jo junior trening, men det ble jo bestemt på bilsportkonferansen og hvor det var, at junior trening får lov til å være med Men derfor så kjører vel Leon Julien Torgersen da, i junior her nå. Ja, det er jo til den helt store spenningen knyttet seg ut der, men den er jo punktet, altså vi er spennende å se om den klarer å komme seg... Ja, men vi har jo sett Trond Tveiten før i dag da, som har kjører jo mer eller mindre... Han står jo nede på deg da nå, se. Ja, kjører jo mer eller mindre tre runder da, på punktet. Ja, ja. Og så var løveflåser der da. Per Nymo Brennøven, smultemix er med. Det er jo fort gjort når du har punga på bakhjulet. Det er jo bare at felgen er noe mer og mindre. Ja, ser vi Øyvind Bakken står nede her og driver og spruter vatten. Han er jo så møkket og ser ut som å snuble opp en grusøv nede her. Her er Leon Julien Torgersen som går ut på siste runde her. Har relativt greit kontroll på dette her. Bare kasser inn denne plassen her og sitter seg bedre enn andre plass da. Vi håper at de står klare med nye dekken inn i depot. Der tipper jeg. Da tipper jekken og hjulet mer eller mindre står klart allerede. Torgersen er på rest da, jeg kan ikke se at jeg ser hun nå. Jo, hun er der. Ja, vi gratulerer vi. Ja, det blir Leon Julien Torgersen som tar C-finalen her og tar steg opp i dagens B-finale. Foran Kristoffer Pedersen-Kinn som går inn og blir nummer to. Så må vi ha litt berging da. Både på ja, Rån Ørpen da, som ikke fikk med oss. Da får vi noen av gård her, og der går starten, og det er bra start av Trond Tveiten da, som har reiser rett i gang, og så ser jeg på Preuss nå, Preuss for livet selv. Her går man litt godt golfen, det er Trond Tveiten da, som får føringen her, for å kjøre litt fritt i... Alene, helt foran der. Ja, gjør det. Ja. Da er det Trond Tveiten da, som er i ledelse. Ja, Trond Tveiten kommer forbi meg her nå. Har jo gått Hegard Preuss og klemmer på Granum da, i Horsing Gold. Ja, men se på Trond Tveiten da. Nå går det. Ja, nå har han satt opp et kjempetempo ut der. Ja, jeg synes det går fort med Preuss også. Ja, det gjør det, men Tveiten har droppet det. Det er det Tveiten går an.
spørsmålet etter Preuss. Ja, her Preuss absolutt av nummer 3. Ja, nummer 3, ja. Trond Tveiten, men se på tempoet av Trond Tveiten på nedre delt av banen her. Jeg tror ingen kjører så fort som Trond Tveiten gjør akkurat nå, men på nedre del her. Nei, han har satt opp en mann liten i forhold. Ja, han har det. Preuss skal man ikke klare å... Og så styrer Preuss, men det var nesten vårt valg i det. Ja, ja. Da er jo dette gode nyheter på Trond Tveiten, som får flere meter ned til Preuss. Ja. Der kommer Trond Tveiten på. Å, blir det breier nå da, Trond Tveiten? Å, mister litt fart der. Ja, gjør det, men får en fin utgang her, og han har jo såpass god ledelse da. Stavråten og Steinsett etter her. Ja, Tveiten i Vestoppen, helt der framme, kjører stygg opp langtaket sitt og steller opp nå, går inn på sin siste runde av øyeblikk og skal bare holde unna en rundetall da, så er det avansemang videre. Ja, bare bra med meter. Da er det kun maskinelle eller førerfeil da, som kan gjøre noe med Trond Tveiten da. Det er ikke voldsomt da, bilen steiket. Ja. Her kommer Trond Tveiten inn, eller de kaster ut den. Ja. Mange stender om Volvo der, og da blir det Trond Tveiten altså, som avanserer i detalje B-finalen. Ja, tar C-finalen her nå, og skal opp da dagens B-finalen av Trond Tveiten. Det blir... Blir det Preuss da? Torstein Ron Preuss som blir nummer 2, da er Glenn Rumor Granum blir nummer 3. Vi får inn Even Velstad-Bråten som nummer 4, og Rune Steinseth blir nummer 5. Også må vi... 5 sekunder er ute der! Og der er det grønt, og der er bra start av Vilde! Lide Fulsrud får med seg sånn en Borgersen opp der også! Ja, det henger bra med Borgersen da, men må slappe litt på Fulsrud! Ja, det er så lenge du tør å stå da! Ja, Fjølsrud har hatt litt problemer med innleden her i dag. Han måtte stå over blant annet første omgangen og litt, men ser ut til at det går bedre nå. Her i tet her nå, da vil det liten Fjølsrud ha med seg Borgersen hakket her, og bak der kommer Finn-Jeanette Berg som er kul også. Ja, kjører jo av finaleplassen her nå, disse tre. Ja, gjør det. Har Fjølsrud fått noen få meter ned til Jeanette Borgersen, men Borgersen henger godt på her, og samme gjør også Linn-Jeanette Berg, så her er det ingenting som har gjort etter en runde i hvert fall, det er det som er helt sikkert. Ja, vi skal se om Linn-Jeanette Berg står nå. Ja, vi følger den, sier du. Her skal det ikke drives med noe tull og tøys. Nei, jeg skjønner ikke alt som jeg ikke kan tørke opp i der. Nei, ja, kan du jo ikke si. Ja. Er det grunnvannet som begynner å komme opp? Ja, Fulsrud som kjapt har noen passer i tet da. Ja. Bare Borgersen har strekt seg litt feltet her nå, men det er mye som kan skje med litt alternativisering. Skal vi stå nå? Dette er... Ja, Fulsrud går i alternativen der. Har fått enda flere meter enn Borgersen og Fulsrud. Har forløpig kontroppen der nå. Ja, så går også Jeanette Berg i alternativsporet. Klarer vel ikke å komme ut foran Jeanette Borgersen. Nei, da er det ingen forandringer etter en alternativ kjøring fra tet og bakre. Da er det Borgersen da, som ikke har vært inne i alternativen enda. Men nå ser det ut som Luka er litt for stor. Ja, Luka har fått at det er sånn det ser ut nå enn her. Skal vi se om det er faktisk den siste runden. Kjører seg ikke noe spesielt innpå. Nei, gjør ikke det. Gjør ikke det. Men er ikke ferdig kjørt. Det kan forekomme så mangt. Vi får se. I tet, ta stadighet da, Vilde Fjølsrud, som kjører sin Opel Astra. Det er bra mur foran her. Ja. Det er de tre blå biler da. Ja, her kommer det. Det er passering også.
Kjem Linn Jeanette Berg da, passering her, da skal jo Borgersen i alternativen nå, men ja, går her. Den er ikke tru i det hele tatt. Har mer enn nok meter. For å ta dette her, og da opp til dagens A-finale, damer da, får vi Vilde Lindum Fjulstrud, som tar B-finalen her, går opp til A-finale. Foran Jeanette Borgersen og Linn Jeanette Berg, som vi får i mål her. Ja, takk. Og der har vi 5 sekunder. Og der går starten, og det er Borgersen på den første meter. Så kommer også Vebjørn Naken, som er kanonkule i midten der. Foran er sin mor. I starten her var det for Torgersen havna litt bak, tror jeg. Ja, det er Brønneren tilbake da, som ligger best nå her nå. Så er det Vestby som ligger og jager, og ligger og maser. Og så kommer det et kamikaze-angrep fra Torgersen her på Vestby. Ja, men det var litt helt opp der, men i tet. Og til første passering her nå, så har vi Vebjørn Bakken, som har bror Thor Bakken helt oppi her der, og så kommer også Tobias Vestby da, som henger på som en klekk bak der. Så har vi Borgersen på. Mens Vebjørn går i andre i hovedsporet, så får han altså Tobias Vestby med andre til meg. Da har vi jo både Thor og Tobias Vestby foran Vebjørn Bakken. Ja, men det kan være lurt da, ta Vebjørn Bakken. Vi får se etter hvert her. Ja. Ja, så er det problemet for Vebjørn Bakken her. Ja, gjør det. Da er det Tobias Vestby som leder han da, foran Vebjørn Bakken. Ja, det blir for langt opp. Ja, ser det som Vestby har side om side med Broberg. Det er her nå en liten familiefark vi får her da. Og blir veldig bred her, Vebjørn, og må slappe forbi seg Broberg. Thor Bakken er i andre posisjon og lederrykker nå bak Tobias Vestby. Ja, men nå er det Tobias Vestby som leder han der. Ja, det er problemet for Thor Bakken. Ja, det er problemet for Thor Bakken, og da er det Vebjørn Bakken som avanserer på den andre plass her. Som er på fjerdeplassen her da, så er det Borgersen som har fått felt da. Ja, sammen med dette deg med rød golf, så er det 4 blå Volvoer rett etter. Ja, Tobias Vestby da. Sosen da, både her i bakken og da. Som er lederen, og der er Vebjørn Bakken på fri Exo som er på femteplass. Der er det Thor Bakken på tredje, og så er det grein på å ha litt kontroll på dette her, og nå er det målgang, så skal vi bare ta imot da. Tobias Vestby som går inn og vinner B-finale her, og skal opp i dagens A-finale foran Vebjørn Bakken. Blir det Thor Bakken inn som nummer 3, og vi får fråga Nevju som blir nummer 4, og Borgersen som blir nummer 5 i dagens. 5 sekunder er ute der, og der er starten, her går det der. Bra start her, Trine Bore Brevik og Trond Tveiten, så kommer Hofton og melder seg på her. Det er ikke Trine Brevik som er i Trine Bore Brevik-svingen i hvert fall. Ja, samlet. Takk en gang over. Nå er det Trine Bore Brevik-svingen, så sier Trine Bore Brevik-svingen veldig ned. Der må slappe litt, takk om å gå inn her der. Klarer du å stenge av luta der, Trond? Ja, gjør det. Men det er Trine Bore Brevik, kanskje leder foran Henrik Hofton. Ja, er det Geir Tore Breivik som kommer her, som er kul å ha med seg Hofton helt på sjøen. Og Trond Tveiten har ikke slått i taket på seg 2 bobleførere. Nei, Hofton er ute. Slukker av seg selv, men det må da som skjer her nå. Men kommer i hvert fall der, Geir Tore
bak til Einar. Ja, gjør det da, Einar. Ja, gjør det. Da er jeg helt sikker på. Ja, ja da, det brenner under bilen til Tveiten. Det brenner under bilen til Tveiten. Ja, det er ikke tvil om det. Nei. Se, der hoftoen ute i hvert fall i tete! Enar har vært så fokusert, han har brennende gitt. Ja, det hoftoen som brenner her nå foran Gate-Ore Breivik, så er det Trond Tveiten, og nå ser du som har slått der. Ja, det er bra, da har vi brennende under kontroll. Der hoftoen, hoftoen som leder han. Ja, det er slått under han, Enar, det alt under kontroll. Det hoftoen som leder han her nå foran Gate-Ore Breivik. Tangen på fjerde, og så er det engel da. Ja, er det en runde til å gjøre det på? Da skal det avgjøre spørsmål om det er noen som begynner å sette inn noe angrep. Men Hofton har fått noen meter altså ned til Gate-Ore Breivik. Ja. Så prøver Tveiten seg på Breivik her, men Tveiten må bare legge seg inn opp bak. Ja, spørsmål til Tveiten litt av Hofton. Ja. Hofton leder han da. Har den... Har den... Tveiten må vel ta til takke med og bare legge seg inn her bak. Ja, henger det teknisk plagg da på Tveiten og så målflagget da, for det er helikopter som går rett i avtalen nå. Ja, foran Geir Tore Breivik, det blir Trond Tveiten. Ja, det er så god klare med brannsløkkert da, Tveiten har drøt, tilfeller åttefelle. Ja, Ole Morten Tangen da, som blir nummer 4, det er Engen som blir nummer 5. Ja, det er Ennur som drar de første metra nå, men nå er Bråten nå mye bedre med. Ja, det er litt mer skjønt. Ja, Ennur som er satt med deg, gå av seg Bråten i og gå av seg. Ennur bare steller opp bråtskarten. Vet ikke om det går mer effektivt med Ennur, men det gjør med Bråten, men har en sinnssyk kjørestil, Ennur. Ja, hva synes du da? Det er en av få som har en sånn en type kjørestil, for du skal ha en relativt god bilbeherskelse for å klare en sånn en type kjørestil. Ja, det er riktig mål om at gjelder med 12 år nå. Jeg har sett en meget stor framgang på Bråten i dag. Absolutt. Kjører godt her Bråten, men det er Gjellum som er i tet og helt i rute for Kulmester Fittli Grosskart. Ja. Og spikerspris naturligvis. Absolutt. Ja, der går Gjellum. Noen meter, så er vi til truen nevneveidig til Bråten her, da. Det er Oskar Gjellum, som kommer til ny passering. Skal ut på sin nest siste runde. Meget, meget hyggelig å se. Og så blir det snurring og i autoverne med Bråten. Ja. Ja, det er det. Ja. Dette tror jeg går veldig bra. Det er noe problem der. Ja, der er fremsekunderen oppe, og der er det grønt lys, og der går starten. Kjempestart av Steffen Løvli på med seg. Finner rot der, og skal se på Løvli og finner rot. Ja, det er veldig mange meter allerede ned til Gate-Ore Breivik og Sondre Moen.
Ja, Steffen Bøvli som leder dette ganske så overlegget. Ja, gjør det. Kjenta passeringen her nå da. Ja, så har du stått på brevikknapper, men kjem i gang at. Ja, da var det der. Ja. Da er det som er i andre plass. Posisjon nå, forløpig da. Det er Steffen Løvli som leder nå i sin Mazda RX-7. Kjører Stenfort. Ja, Steffen Løvli. To runder igjen. Går Sondre Mo, som har hatt to runder. Nå er det Geir Torbjørn, og det er Finnerud som har hatt under feltet. Skal vi se denne gangen? Ja, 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 Steffen Løvli har helt full kontroll på denne A-finalen her nå. Ja, kjører fra Vinkesvist, grann på full guffing, sånn nå. Og ja. Flatt pedal. Ja, så jeg hopper nå og går litt på den siste runden på Løvli. Ja, der går jeg inn på siste runden nå, Steffen Løvli. Der er jeg stått på. Følger på en grei andreplass. Det er helt ordet med Vink på. Og da skal han bare gjøre en liten runde der. Skal vi vel ha noe sånn seiers... kjøring da, fra samtidig, men Steffen Løvli som tok starten her, og slutt. Skal vi begynne med tredjeplassen? Og tredjeplassen går til Geir Tore Breivik! Og så nummer to, der har vi Sondre Mo! Og så vinner av rallycross-klassen her på VM Sigdal 2024, Steffen Løvli! Ja, nå er de i gang med... Nei, Løvpis, du må stå opp der! Nei, jeg vil kjappe opp her nå! Løvpis skal utenfor Splash Zone her nå! Ja, fy faen, nå går det unna opp her, altså! Det der, det er Breivik som får det opp først, og så, der kan man litt å si, kanskje. Men det er bare Breivik som får åpnet korken først, og dynker Løvli her nå i billig champagne. Ja. Alkoholfri som sånn da. Ja, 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 ja. Selvfølgelig, hvis dette er noe spill her. Nei, jeg vet ikke, jeg. Ja, det er bra. Det er meget, meget bra. Og der går starten, og det er kjempestart her, Ramos. Pokémon, det er Jørn Inge Ramos, som er reiser i tett. Få meg se på jobben på andre, da. Så er det ingen, da. Så lander du til fasten, da. Han har startet å være overlegget i hjerteplassen hele dag, og det strekker seg ganske brukbart etter feil. Jeg mistenker også dette kjentet blir sånn super spennende, men vi skal være vel. Følge til Markus Hjelig, så snur vi faktisk. Ja, snur vi gjør litt, men det er Geir Hjelig da, som kastet han ut der. Ja! Ja, får vi se hvordan dette utarter seg videre. Ramos tar stadig etter ledelse. Putrer og går. Ja, gjør det, gjør det. Det er jo pallen vi har her. Ja, men
ser ut som Ramos har bestemt seg for at han har ikke høyteskrekk. Han skal helt av topps, ser ut som at han har bestemt seg for her. I hvert fall ta passering her nå, 318. Der har vi Jørn Inge Ramos. Vi har... Vi har den videoen av Ole Morten med Engen. Ramos, der er Fossum går her, 200 da! Nedbrutt av nye passering her. Der er Ole Morten Engen da. Kjempo her. Eller maskin eller problemer med bobla som kan ta i fra Ramos, det er, men ikke en eneste røyksky og spore bak i bobla til Ramos. Den kaster på rundt øyet her. Siste runde. Hevju henger jo på her da. Nei, og det har man etter opp til Ramos. Hva er det? Siste runde. Ja, kjem litt mot mål her nå, en annen kasse ut målfart, og da er det veteranklassen har kjent. Ja, medium er såpass mye her, der Ramos går inn og blir klubbmester nå i veteranklassen. Jørn Inge Ramos. Får du en Geir Evju som blir nummer to. Smultringer da, der liker vi å få. Ja, så vil vi dette stoppe. Vi begynner med nummer 3 vi i veteranklassen, og nummer 3 er Ole Morten Engen. Og så skal vi ha opp på pallen, og nummer 2 er Geir Evju. Og verdensmester i bilcross på Sigdal 2024 i veteranklassen. Der har vi helt overlegen gjennom i hele dag, Jørn Inge Ravnås. Nå har ikke vært et der Trumpis hva skal flyge med, altså, for det skal... Neida, det er dumme her. Se der, ja. Ja, det er det sportsmenn. Ja. Er det... Var det Evju som dro starten der, fru? Men jeg ser ingenting. Det skakas, det skakas. Ja, det shakes og det risses, og der er det sprut på flaska. Ja, det er ganske sympatisk. Det er ingen som står og dykker den. Nei, de har ikke begynt med det. De har skjøytet. Der ja! Nå er det bare å få... Er det god drømme? Nei, det er ikke noe måte. Nei, de kjører ikke nå. De tar seg på. Ja, de er... Da er det rett innatt i depo å finne visken. Gratulerer, karrer! Hei, skål! Ja,
får lagt på et ekstra gir en av Kossru, og da er det ingen bønn. Får en liten luke på en billegg ned av Viksru, da. Så er det Fulsru som prøver seg litt der også, men tar litt å henge på helt i tete. Det er god fart på en av Kossru vi ser her da. Viksru henger absolutt med her, Kjetil, og skal ikke avstive Viksru. Absolutt ikke. Det er Veronica Einar Kolstrø som er leder. Han har ordentlig følget av Birgitte Melissa Vikslup her. Så har vi Vilde Fulsrup på en tredje. Der er Oda Nymo Brennøven på fjerde. Og så er det Bergan som avslutter på feltet. Noen henger på dem, noen brenger på dem. Der er det Brennøven ned der. Ja, det er et strekk i feltet her nå. Vi er spennende å se om Brennøven kommer ut foran. Nei, kommer ut foran Vikslup. Ja, da må Veronica Einar bare kjøre der det er karo med tete. Skal du holde under for, Birgitte Melissa Bikstrø? Ja. Ja, det er moro der. Det er uansett et bra strekk her i feltet, og kjappen er litt stor på Bikstrø. Ja, det er Veronica Einar Kostner som den stadig leder av. Ja, der går Bikstrø! Stor fart, Bikstrø her. Og han har ordentlig ros her nå. Ligg helt oppe i hekken på Veronica. Han ligger og maser bak Veronica innan Tosru der, men Tosru stenger luka, kryp ordentlig på inneren her. Og åpner ikke døra i det hele tatt for Bikstrø. Da er det Fjulstrø da, som henger på den tredje. Det er jo så mye på tredje, men nå det er Berga. Ja, her fortsatt. Bergan, jeg skal se at Bergan er det du kommer ut av den da. Du kommer ut av foran Brennøven. Ja, det bør vel kanskje gå. Vi får se her nå. Skal få fasit nå da. Bergan kommer ut foran Brennøven. Da har Brennøven smalt ut feltet nå. Så har Vikstrø problemer med bilen. Da får den i giret der da. Men så har vi Fulsrø veldig langt innenpå seg. Ja, snapper Vilde Fulsrø helt innpå. Da er det jo Veronica. Ja, Veronica Einar Kolstrø da. Takker og bukker og går ut på siste runde nå da. Veronica Einar Kolstrø. Faen meg, så er det viksene som er denne lille ljuset. Det er Bergen og Bergen. Ja, nå følger jeg deg ordentlig trett ut der nå, sier damen. Det er eneste luka som er her nå. Det er den verste luka som er til Vikser og Veronica Einar Kolstrø. Ja, skal Vikser hente seg helt inka? Skal vi se om vi får et attack her nå? Veronica Einar Kolstrø da, som har kjørt overlegget hele dag, og kommer rundt svingen her nå, for siste gang målflagget henger ute, og mester i dameklassen blir Veronica Einar Kolstrø. Ja, det blir Birgitte Melissa Bikstrø da, som blir nummer to her. Det blir Vilde Lindum Fjulstrø som blir nummer tre. Og vi har vel Vikers pris da, det er Østeren her på der ene her. Ja, stemmer. Da var jo, tok jo knuste. Kommer vel imot, og på tredjeplass i dameklassa her på VM Sigdal 2024. Opp på pallen, Vilde Lindum Fjulsrud! Og så skal vi ha, og opp på pallen, på plass nummer to. Der har vi Birgitte Melissa Bikstrø! Og nummer en og vinner og verdensmester i Bilcross 2024 her på Sigdal. En innflytten fra Vellers, Veronica Einang Tofsrud! Ja, nå får vi, håper vi får ordentlig sånn champis kjøre oppå der. Det kan se sånn ut på farta til Løypis at det ligger han til at det kan bli noe splash zone igjen her. Ja, Løypis med podiet dame oppå her da. Ja. Nei! Flasker! Ja, der er det fullt kjør, og det er ordentlig dusjing oppå der nå. Ja, nå har det kjørt seg der. Det er fruktbrus, og det er champisbrus, og det er hele greia oppå der nå. Det er ikke en tørr korsrug oppå denne pannen. Nei, det er helt riktig. Ja, vi får gi dem en stor applaus, folkens! Kalle meg lydmannen klapper nå, det er sikkert for at det var kvinnfolk som stod der. Ja, ja, det er garantert, ja. Steinsa godt der, og se på Tobias Vestby, da! Og der er det fortsatt godt
Hoffen nå. Ja, kommer, og Filip Bakken i bobla da, litt på tredje plass her nå. Men Tosserud får kjøre litt i fri. Ja, nå er det! Ja, kaster ut på bil litt brei der, så kjemper Steinsen frihet inn på seg. Ja, kjemper Steinsen frihet inn på seg. Steinsen må ligge bare og mase på løkket av Lukas Tosserud. Så er Filip Bakken døtte litt lenger ned i feltet. Tobias Vassby oppe på tredje nå, så Torgersen på fjerde. Ja, Lukas Tosserud da, som lesser med hele benen av Steinsen med grus her. Men det er Steinsen med andre da, som følger bak. Alkoholfri champagne. Ja. Det er litt mer litt sånn stang ut på diverse løp nå. Ja. Litt på scene. Ja, da er de klare, juniorene våre som på der. Og nummer 3, VM Bilcross 2024, Sigdal. Der har vi Tobias Vestby. Og på pallen, nummer 2, med lang og tung diger BMW, Mathias Steinseth. Og så skal vi over på verdensmester Bilcross i juniorklassa her på Sigdal. Helt overlegen i dag, Lukas Tosserud! Ja, og her skal vi også ha litt sånn ordentlig spretting til sjampis og greier, altså der... Ja, jeg vet ikke om det er gammel nok til å bruke sjampis, eller om det er bare rødbrus på skrukork. Ja, de får fart på det der nå. Ser Tosserud klunre litt med korken. Ja, slitt veldig med korken, Tosserud. De ble ut med korken her nå. På hele flasket av Steinsen. Ja, der får Tosserud lækkers. Ja, og revansj her nå. Og dunker jo Steinsen der. Det blir en slags kaffe. Ja, det er bare gi noen ordentlig applaus, folkens. Og så skal vi ha opp noen krosskart fører opp, om det ble jo litt... Hvor er Willi? Vi får ta oss to sekunder til å vente på bråten nå. Ja, absolutt, for det er jo den oppløsen så... Absolutt, absolutt. Hvis vi ikke bare er rett, så er det bare å bruke det. Ja. Der fortjener masse heder og ære. Der har vi Jonas Bråten!
Ta imot på seg blomsterkvass, det er man. Og der 5 sekunder oppe, og der går starten, og der er bra starten. Se, Ristad tar starten, så er Ristad på den første meter. Hvor er det så Erik Andersen oppe? Der Henrik Hofton, og det far Hofton som ligger på fjernet, der er Markus Bakken, og det Sindre Vikstrud. Det så på kappen med resten av utdannet. Ja, så går Hofton klant ut i hovedsporet da. Ja, så er det fullt klant for Reista som satt så fort. Ja, se på Reista. Det er jo et enormt tempo som Reista har satt opp ut der nå. Andersen klarer faktisk ikke å henge helt på tempo til Reistad ut der nå. Ja, Reistad kjører feil fritt i eskorten der nå. Ja, nå er det ordentlig å skrive i eskorten der. Amund kjører maskin,
VM Sigdal 2024 og klubbløp. Der har vi Jan Håkon Hoftun. Ja, den gamle Hoftun er på plass. Og opp på pallen, nummer to, og nesten helt opp på toppen da, har vi Eirik Andersen! Og gutten som har drømt om å vinne klubbløp flere år på Rana da, som måtte se seg slått blant annet i fjor, der har vi Amund Lunde Reistad! Som er verdensmester da, på Sigdal 2024! Så nå håper vi får en ordentlig sjampis høyre. Og så har vi en speakers pris å dele ut av henne. Der er vi på det. Skal du ta speakerspris, eller henne? Da kan jeg godt høre. Står ned med toalettet her, jeg må også dele den ut herifra. Ja. Speakerspris går til en frakkfører som har vist gode takter hele dag. Det har vært litt opp og ned, som vi sier, i showbiz. Og han bokser.